Jeg kommer hjem med banen, oppslukt av den gamle vanen. Ideer om hva jeg skal gjøre, flatt batteri setter tida på prøve. Vel hjemme settes laderen i, ubesvarte anrop på ting folk ville si. Setter meg på knærne og slår et nummer, må sjekke hva alle budskapene rommer. Avtaler over styr, hvordan håndtere det? Avtaler over styr, hvordan mestre det? Spørsmål om kino kan passe, så starter nye utfordringer å rase. Omtrent samtidig som øving med bandet, fyren ønsker raskt svar på om jeg kan det. Føler jeg må gamble og ta sjanser, usikker på tidsbehovet de andre anser. Men svaret mitt er likevel ja, selv om det blir en sjanse å skulle ta. Avtaler over styr, hvordan håndtere det? Avtaler over styr, hvordan mestre det? Når jeg senere tar dette opp, er ikke stemninga helt på topp. Tidsbehovet er større enn som så, da blir det nye utfordringer.